kanskje først med et bike så jævla stort. Så det stort, men bra? Ja, nei, heller... Nei, ikke stort, lite, men stort. Nei, lite, men bra. Lite, men bra. Men det det flere ting som sant? Som? Med. Vi Rubato, og vi sitter her med Honningbarna på Stavernfestivalen. Hva synes du om det norske punkmiljøet? Vi midt inne i det, så vi totalt partiske, men vi velger å si at det sykt bra. Det sies jo at Soundcloud-rappere de nye punkerne. Hva tenker du om det? Ikke enig. Dere ikke enig? Hvorfor det? Jeg bare hørte på påstand og tenkte at det feil. Jeg har hørt det mer å si. Hva voldelig lyd? Den nye skiva vår. Og lyden av verden. Er verden voldelig? Ja, det ikke det. Ja, ja. Det føles sånn ut akkurat nå. Under gårsdagens konsert med Wiz Khalifa ble jeg faktisk en i Rubato-redaksjonen skadet. Han fikk skulderen ut av ledd på grunn av morspitt. Har dere noen tips til hvordan man ikke skal skade seg i morspitt? Hold deg ut av morspitten hvis du ikke vil bli skadet, tror jeg. Ja, for man må regne med å bli skadet. Men du må jo regne med at det kan bli røft inni der. Hva synes du om folk som bruker mobil på festival? Eller... Ja, nei, men for... At du står og filmer, liksom? Ja. Problemet er at står du med en telefon og filmer hele konserten, så suger du. Men problemet er at de som klager så jævlig mye av det, suger som regel like mye de også. Men så jævla passive som folk er på scenen også, så er det ikke rart at mange står der og filmer. Dere er jo fra Kristiansand. Hva synes du om palmesus? Aldri vært der, kommer aldri til å gå der. Deres beste festivalopplevelse, hva er det? Skal jeg liksom historietid nå? Gjerne historie. Ok, den, kanskje den sykeste festivalen min jeg har opplevd var på Roskilde. Begynte å nærme seg slutten av kvelden, og så tenker på... Ok, nå må man begynne å komme seg hjem. Men vi bodde på en sånn planteskole. Et lite støkke unna, sånn en halvtimes tid å gå, ish. Så jeg tenkte, dette orker jeg ikke, still meg etter en taxi. Det går naturligvis ikke, for det er jo ikke taxier på Roskilde. Men jeg får et sånn Carlsberg-teppe, som jeg liksom tuller rundt med, som en sånn full usjarmerende Gandalf, og vandrer liksom hvilesesløst rundt på det området og prøver å få meg hjem. Helt til jeg finner en eller annen fyr som bare dukker opp ut av det blå og bare var på konserten vår og alt sånn. Og bare, oi, mann, rå konsert, godt jobba. Og så sier jeg at nei, jeg vil bare komme meg hjem. Så han gir meg sykkelen hans sin. Så jeg tenker, oi, fett, konge. Så jeg tar sykkelen og begynner bare å sykle i en eller annen retning, for jeg kommer ikke på hvor hjemme. Sykler et stykke, sykler kanskje ti minutter sånn rådvilt rundt, helt til jeg ser en fyr gå i sidekanten, så jeg stopper han opp og spør han sånn, hey man, do you know where planteskolen is? Og så svarer den andre fyren sånn, no, I don't know man, but I'm going the same way, yeah. Og alt sånt der her, og så bare, oh, han sånn, oh, cool, just jump right on. Og den andre fyren hopper og slenger seg på bagasjebrettet. Og vi finner jævla tonen da, samme humor, samme referansene, samme liksom... tonen da, og sånn det her. Etter sånn fem minutter, så snur jeg meg, og liksom, se hvem faen er han her fyren, har fått meg en ny venn, liksom. Og så er det faen meg han, som sitter bakpå. Vi har spilt i band sammen i 7 år, og hands down, vi, helt ærlig, kjente ikke hverandre igjen, så vi snakket til hverandre som fremmede, men på engelsk, mens han satt bakpå. Sykkelen, og vi syklet mot samme sted. Og det var et bra jævla øyeblikk til det der. Oi, så mørkt, jeg så ikke det heller, men det var et sånt kreft ditt. Yes, nei, men takk skal dere ha for praten. Så, kos dere på festival.